Nein, ich bin noch wilde. Veldig deilig. Jeg har fått en fin bane jeg spiller på, og fin stadion, så ja, det blir bra. Det blir ikke lett, men vi må bare opp til det på best mulig måte, så kommer vi gjennom det og sørger for å ha med oss en seier hjem, så er vi fornøyd. Det blir en veldig, hva sier man, brytekamp, så ja, det blir spennende.